personer inne i lokalen. 20 beväpna personer inne i lokalen. Når er det mest penger på stedet, ikke sant? Det velkjente Nokas-ranet. Bussjåføren blir vitne til at en mørk bil kjører inn foran sideinngangen. Hvor tror du det har blitt av de over 50 millioner kroner? Står det at det var rett ved det hotellet? Sitter og er grunnen til at de sakene oppstår. Sitter raneren det dødelige skuddet mot Klonglands kommandobil? Hallo, det må være her. Dette er de to ranene.